bit taller than the others. Yes, thank you. Ser bra ut, Christer. Ja, det klart. Hva veier du inn på? Nei, det var 113. Så i god form da. Ja, du ser ut, jeg tror aldri har sett deg i så bra form. Nei, det blir spennende da. Ja. Skal jeg fortsette å spise utover kvelden også i morgendagen og bare fylle på. Har du kjørt en annerledes på denne dieten mot hva du har gjort tidligere, eller? Ja, veldig annerledes. Jeg har spist veldig mye mat. Ligger på 6-7000 kalorier hele veien. Såpass, ja. 4,5 på de lave dagene, så det som store forskjell liksom mer mat. Lave dager, 4,5, ja. Så du har ikke slitet på dieten da? Nei, faktisk ikke. Jeg har slitet med å få i meg maten, er det. Ja, ikke sant. Det funker veldig bra. Vi får se hvordan det blir i morgen. Tøff klasse. Ja, det blir det. Bare kjøp på. Blir det Oslo Grand Prix på deg også? Ja, det er det som er tingen. Masse lykke til. Tusen takk.